Nei, jeg håper ikke å slippe av det omgang for kjøtt. Så det er ikke vidt til å skape noe godt for føringen selv. Eneste der skal gjøre godt for det er for det rydde samfunnet, og det er for det som styrer vindeløvene. Det vil si at det som få åkne til folkene for å ikke til dømes fiskerøyde. Fiskerøyde dømes, det kan rydde seg opp av det. Ikke kommer landskassene av det. Og det vil si at det samme som det, at det kommer ikke av det før jeg folket til gangen.